så lenge jeg kan huske, så har jeg alltid hørt det som har vært overskriften. Det familieferie med mening, ingen åndelig tørksommer. Og i det så ligger jo familie. Vi har fokus på barn og unge. Men også dette at vi ønsker å være en sånn livgivende faktor i ferien for folk. Da, at de kan komme på ferie og bli inspirert og oppmuntret og til å gå tilbake til menighetsliv og at det er slags familieliv og alt som er. Og kjenne at de har fått påfyll og inspirasjon. Så lett karismatisk og vel som det. Det er en sånn profil vi har her og ønsker å ivareta. Tro på evangeliet og tro på Jesus kan virkelig utgjøre en forskjell i menneskers liv. Ja, vår erfaring er jo at det betyr en del for folk å komme bort og være på bibelcamping. Og jeg ser spesielt i år, så synes jeg folk er uttrykk for at åh, så deilig å kunne komme på et møte. Ikke alt digitalt lenger. Høre forkynnelse, være med på lovsang, selv om vi sitter og alt foregår i ordentlige former, så er det tydelig et savn etter fellesskap. Og være sammen. Så det er det inntrykket jeg har fra i år, og generelt så er i hvert fall vår erfaring da siden 1967 at folk synes det er ålreit å være på ferie, og inntrykket også at når ungene har det bra, så har de voksne det bra. Så lenge da vi kan gi et tilbud til barn og unge og sånn, så tror jeg også foreldre koser seg veldig. Sånn har det vel vært alle tider, tror jeg. Det er klart når du er på camping som dette, så er det litt prisgitt været. Været har vært litt opp og ned, men de fleste som kommer her sånn, de er vant til hvordan været kan være i Nissedal, og så tenker de at dette går bra. Og så er det noen høydepunkter der når det går med møter og aktiviteter og samlinger. Summa summarum synes jeg at folk er fornøyd og synes at dette er bra.